Ja, godt folk, kjære venner. Det er utrolig hyggelig at det er så mange som har lyst til å være til stede og delta på denne debatten. Det gjør oss selvfølgelig fryktelig glad. Det vi nå gjør at vi stenger dørene ned, så de litt etternølerne som kommer, de slipper vi inn på repoet der, så de kan sitte i øvre amfi, sånn at ikke de forstyrrer, så vi ikke blir veldig forsinket. Men det er jo sånn her i Arendalsuka, når det 800 arrangement, så går det liksom litt butt i butt. Så jeg vet at mange av de som kommer nå her helt sent, de har akkurat vært på et annet arrangement, og det er jo ingenting som gleder oss mer enn det, at dere får med dere mange av de flotte arrangementene som vi har. Det er altså en stor glede på vegne av Arendalsuka, og på vegne av WWF Norge og Storebrand, og ønsker velkommen til denne debatten, eller dette ordskiftet, om et av de viktigste temaene i vår tid. Vi har på Arendalsuka i mange, mange år hatt grønne skifte og miljødebatter på vår hovedscene. Det er alltid, og vil alltid være, et av de aller viktigste temaene. I år har vi med vilje, sammen med gode partnere, tatt dette litt videre. Så dette er ikke en miljødebatt i tradisjonell forstand. Dette er en debatt om innovasjon, om teknisk utvikling, om hvordan vi skal skape det grønne skiftet som er nødvendig, hvordan vi ikke skal sitte fast i en fossil fortid, men bygge en grønn fremtid. Og vi har mange svært dyktige, hvis ikke vi skal si de aller dyktigste paneldeltakerne, med selvfølgelig statsråden i spissen. Det er vi veldig glad for, og vi er også veldig glad for at vi har fått en av Norges fremste til å lede det ordskiftet, nemlig politisk redaktør i Aftenposten, Trine Eilertsen. Vær så god, ordet er ditt. Tusen takk, Djupedal. Det er mange som er frustrert over at vi ikke diskuterer klima nok i valgkampen, og på en måte kan jeg forstå det, men det er også et symptom på at vi faktisk er kommet mye lenger enn vi var. For det er ikke mulig å ha en debatt om næringsliv, økonomi eller økonomisk vekst uten å snakke om klimautfordringer. Det vil si, det er jo ikke klimautfordringen vi snakker om lenger. Det er løsningene og tempoet i omstillingen og endringene som vi bruker energi på, og det skal vi gjøre her også. Det er gode nyheter, og dagens debatt skal altså handle om overgangen til den grønne økonomien, en overgang som er godt i gang ute i verden. Er den godt i gang i Norge også? Eller henger vi for mye igjen i det gamle? Hvordan går det med farten på omstillingen i Norge? Vi vet den blir krevende. Den blir krevende økonomisk, den blir krevende menneskelig, den blir krevende teknologisk. Problemstillingen er enormt mange. Vi kommer til å snakke om noen få av de her i dag. Så skal vi snakke litt om hvordan oljenasjonen Norge som har noen særlige utfordringer, men kanskje også noen særlige muligheter i denne omstillingen, steller seg i tiden fremover. Før vi går i gang med en samtale, mer enn en knallhard debatt, vi skal prøve å bli litt klokere når vi kommer ut av dette, så skal vi undersette oppspill fra en som kan mye om mange av disse temaene. Han er styreleder i PRI, skal selv få lov å forklare akkurat hva det er, også styremedlem i Storebrand. Martin Skanke, vær så god. Takk for invitasjonen til å komme hit. Som Trine sa, så er jeg styreleder i det som heter PRI, Principles for Responsible Investment, som altså er en FN-tilknyttet organisasjon for investorer som arbeider med ansvarlig investeringsvirksomhet. Vi har ca. 1700 medlemmer i over 50 land. Også noen medlemmer her i Norge, blant annet Storebrand, og DNB og KLP, og Oljefondet og Folketrygdfondet og noen andre. Vi har medlemmer med en samlet forvaltningskapital på 60 000 milliarder dollar. Så det er jo en stor del av verdens finansmarkeder. Og jeg var invitert for å gi et litt, skal vi si, internasjonalt bakteppe og litt sånn bredere bakteppe før vi går inn på diskusjonen mer konkret av utfordringer i Norge. Og kanskje med særlig fokus på investorenes rolle. For investorene må ha en nøkkelrolle i omstillingen til et lavutslippssamfunn. Jeg skal prøve å si litt grann om hvordan den rollen kan og bør fylles, og litt om hva som er utfordringene for investorene. Jeg tror det er allment anerkjent blant investorer i dag at klimaspørsmål er en veldig relevant sak for dem å ta tak i og ta hensyn til. Og det er fordi at klimaspørsmål berører ikke egentlig bare fossilselskaper i snev forstand, men det berører alle sektorer som enten produserer eller bruker energi.
Det vil si at det berører en veldig stor del av investeringene til en typisk investor. Og virkningene av klimaendringer og virkningen av klimapolitikk vil spille seg ut over lang tid, så det særlig relevant for investorer med en langsiktig investeringshorisont. Og når vi spør våre medlemmer i PRI hva de mest opptatt av, og hva de vil at vi skal bruke tid på, så nå klima på topp på den listen over hva de ønsker at vi skal arbeide med. Så hvordan ser denne problemstillingen ut fra et investorsynspunkt? Jo, vi vet at vi må legge om energisystemet vårt. Vi må komme over fra et fossilbasert til et lavkarbon eller til et nullutslippssamfunn. Det krever omstilling. Det vi ikke vet i hvilken grad den omstillingen vil skje gjennom at eksisterende virksomheter omstiller seg, eller om den vil skje ved at eksisterende virksomheter bygges ned og nye bygges opp. Det vil være en blanding, litt av begge deler. Men det vil ta altfor lang tid å omstille økonomien hvis vi skal rive ned alt som bygget opp av institusjonelle strukturer og bedrifter, og bygge opp et helt nytt næringsliv fra grunnen av. Så hvis vi skal få til dette på den knappe tiden vi har, så må eksisterende virksomheter omstille seg i betydelig grad. La oss ta et eksempel. Oljeselskapene. De har åpenbart en omstillingsutfordring. De har jo masse ressurser som de kan utnytte i overgangen til et lavutslippssamfunn. De har noen av de beste ingeniørene i verden. De har noen av de beste prosjektlederne i verden. De kjenner energimarkedene, de har nettverkene, og ikke minst, de har jo tilgang til billig finansiering i finansmarkedene. Mye lavere kapitalkostnader, selvfølgelig, enn et risikabelt oppstartsselskap i fornybarsektoren. Så på papiret så det veldig mye oljeselskapene, mange fordeler, de fortrinn de har, som de kunne bygge på i en sånn overgang. Men vi vet jo også at det veldig få eksempler på en vellykket omstilling i den størrelsesorden. For i mange organisasjoner så blir de kreftene som forsvarer det bestående rett og slett for sterke. Så dette en krevende eksersis for investorene som har puttet penger i disse selskapene. For det investorene må skjønne hvor troverdig det at dette selskapet vi har investert i skal klare å omstille seg. Hvis du tror at dette selskapet vil klare å omstille seg, da kan du være fornøyd med å la dem beholde de pengene de tjener i dag, og reinvestere innenfor selskapet. Men hvis du ikke tror at de vil klare å omstille seg, da bør du gå til selskapet og kreve høyere utbyttebetalinger, som reduserer deres evne til å reinvestere, og gir deg mulighet til å ta penger ut og investere i noe annet som du mener mer fremtidsrettet. Så et nøkkelspørsmål her hvor troverdig det at hvert enkelt selskap vil klare å omstille seg? Og det det investorenes jobb å avgjøre. For det i markedet vi avgjør om disse selskapene vil få finansiering eller ikke. Dette utrolig krevende for investorene. Ja. Og en viktig brikke i det puslespillet selvfølgelig å få rapportering fra selskapene som kan si noe om i hvilken grad det troverdig at de vil klare å omstille seg. Så det siste året har jeg vært medlem av en arbeidsgruppe som vært ledet av en kjent forretningsmann, tidligere ordfører i New York, Michael Bloomberg, som har utredet hvordan selskaper kan rapportere om sin klimarisiko. Og vi la frem en rapport som ble overlevert på G20-toppmøtet i Hamburg nå i juli. Og nå vi i gang med det veldig viktige arbeidet om hvordan vi kan implementere disse anbefalingene. Det finnes veldig mange eksisterende rapporteringsstandarder som har med klimarisiko å gjøre. Veldig mange av de rapporteringsstandardene har å gjøre med hvordan selskapene påvirker klima gjennom sin utslipp. De veldig fokusert på rapportering av utslipp. Hvor mye CO2 slipper selskap X ut?
Det kan være viktig og relevant informasjon, men det sier først og fremst noe om hvordan selskapene påvirker klima. Det vi opptatt av som investorer hvordan vil klimapolitikk og klimaendringer påvirke selskapene finansielt. Og det nye rapporteringsrammeverket bygger på det. Det bygger på at selskapene på en systematisk måte skal rapportere om robustheten i sin strategi. Hvordan vil de klare å tjene penger i et lavutslippssamfunn? Det blir da investorenes utfordring å bruke den informasjonen, ikke bare i sine investeringsbeslutninger, men også i sin eierskapsutøvelse. Så det en utfordring til investorene, til kapitalet i Norge og i andre land. Herunder staten, som jo en betydelig eier i norsk næringsliv og i internasjonalt næringsliv gjennom oljefondet. Hvordan kan vi fylle eierrollen på en god måte? Vi har snakket mye om ansvarlig investeringsvirksomhet de siste 20 årene når vi har hatt oljefondet, men det har vært veldig mye fokus på hva vi ikke skal investere i. Vi må dreie debatten over på hva det vi skal investere i, og ikke minst hvordan skal vi fylle rollen som eier der vi eier. Hvordan kan vi som eiere spille en konstruktiv rolle i denne omstillingsprosessen? Hvordan kan en god eier gi ledelsen i selskapene trygghet for og støtte gjennom en krevende omstillingsprosess? Så dette en utfordring til finansmarkedene, å ta eierrollen på alvor og investere ressurser i å bli bedre eiere. Og det en utfordring til næringslivet å bli flinkere til å rapportere om omstillingsstrategier og klimarisiko på en systematisk og troverdig måte. Og dette også selvfølgelig en utfordring til staten, både som regulator, som setter spillereglene for finansmarkedet, men også fordi staten har en betydelig eierrolle. Helt til slutt, det viktig å ha med seg at spørsmålet om klima ett av flere bærekraftsmål som FN har satt. Og jeg mener en viktig utfordring for investorene i bredere forstand enn klima, å se på i hvor stor grad investeringsvirksomheten forenlig og med bærekraftsmålene og støtter opp under realisering av bærekraftsmålene. Det vil trengs betydelige mengder privatkapital for å nå bærekraftsmålene, men det mange institusjonelle hindringer i veien for at privat sektor skal kunne bidra på den måten som forutsatt for å nå bærekraftsmålene. Av veldig gode grunner har vi etter finanskrisen strammet til reguleringen av risikotaking for våre finansinstitusjoner. Det forståelig, fordi det var mye risiko som var bygget opp i finanssektoren. Men omstillingen til et lavutslippssamfunn krever risikable investeringer. Hvis vi skal ta bort risikobærende evne til finanssektoren, så vil de heller ikke være i stand til å foreta de investeringene eller finansiere de investeringene som skal til for å flytte oss til et lavutslippssamfunn. En finanssektor som ikke tar noe risiko, har heller ingen samfunnsmessig nytte. Og slik vi har nå regulert finanssektoren, det blitt svært krevende å bidra til disse omstillingene. Og så det en del institusjonelle mekanismer som knyttet til tilgang til investeringer, som viktige, kanskje særlig i utviklingsland. Mye av de investeringene som skal til for å bringe oss over på et bedre spor når det gjelder klima og for så vidt bærekraftsmålene, jo investeringer i fremvoksende markeder. En av mine andre hatter at jeg sitter i styret i Norfund, og vi foretar jo denne type investeringer i fremvoksende markeder, men det jo sånn når vi investerer i kraftsektoren i Afrika, for eksempel, at disse landene av i og for seg veldig forståelige grunner ikke ønsker utenlandske investeringer inn
i sin kraftdistribusjon, akkurat som vi har nasjonale eierskapsønsker i vår kraftsektor. Hvis du bygger et solkraftverk, et vindkraftverk, et vannkraftverk i de aller fleste afrikanske land, så har du bare én kunde du får lov til å selge til, og det er det statlige elektrisitetsmonopolet. De er i sin tur tvunget til å selge kraft billig til sine sluttkunder av hensyn til fattigdomsbekjempelse. Billig kraft er et middel til å bekjempe fattigdom. Det er også forståelig. Men det betyr at de er nødt til å selge kraften til en lavere pris enn det de betaler for å skaffe den. De går med store underskudd, og de underskuddene skal i prinsippet dekkes av staten gjennom subsidier. Men staten har ikke penger, og de subsidiene kommer ikke. Og dermed oppstår det en stor risiko for investorene. For de bygger kapasitet, bygger kraftverk for å produsere kraft som ingen vil betale for. Og det er ikke så lett å løse det problemet. Men en ting vi nå arbeider med innenfor rammen av PRI er at vi setter oss ned med de regionale utviklingsbankene, med Norfund og andre tilsvarende institusjoner i andre land, og private investorer, og ser kan vi lage andre og bedre mekanismer for risikodeling som gjør at vi kan få til denne type investeringer. Men staten må også se på hvordan de bruker for eksempel garantiordninger for å avlaste noen av denne risikoen som er knyttet til at motparten vår er stater som ikke kan betale for seg. Så det er et konkret eksempel på at dette er vanskelig, ikke for å ta motet fra dere, for jeg mener at dette er løsbare problemer, men for å prøve å bygge opp en forståelse for at det er ikke egentlig penger som er problemet. Det er den institusjonelle kapasiteten og rammebetingelsene som er problemet. Den vestlige verden flyter over av billige penger. Rentenivået er nær null, og alle ser etter gode investeringer med høy avkastning. Men det er mange institusjonelle barrierer som må overstiges for at vi skal kunne utløse denne type investeringer. I vårt eget land har vi begynt å ta tak i dette. Det er i ferd med å bli endringer i det som kalles investeringer i forsikringsfremmed virksomhet. Det betyr på vanlig folkspråk at livsforsikringsselskaper som har en langsiktig investeringshorisont kan putte mer penger i ting som kraftlinjer og andre ting som har en lang tidshorisont og som er godt egnet som investeringer for et pensjonsfond, men som hittil ikke har vært lov. Men det er veldig mange sånne type ting som vi er nødt til å se på. Så vi er nødt til å komme bort fra overskriftene, vi er nødt til å komme bort fra troen på at det bare er å investere mer penger. Vi er nødt til å se litt på hvilke type institusjonelle strukturer og hindringer vi må se på for å utløse disse investeringene. Så dette er en samlet utfordring for finansnæringen, for de selskapene vi investerer i, og for myndighetene. Og det tenker jeg kan være et godt utgangspunkt for å diskutere også utfordringer her i Norge. Så jeg tenker jeg lar det være med det. Takk for oppmerksomheten foreløpig. Tusen takk. Nok å ta tak i der. Jeg vil gjerne få opp første halvdel av den gjengen vi skal snakke litt med. Odd Arild Grefstad Storebrand kan stille deg ved siden av Skanke. Vidar Helgesen, klimaminister. Marianne Martinsen, finanspolitisk talskvinne i Arbeiderpartiet. Og Nina Jensen, leder i WWF Norge. Du kan stå ved siden av meg, rett og slett, men du må ikke ta jobben min, for da blir det styret her. Beklager, jeg er på vei ut av en litt artig forkjølelse. Grefstad, Storebrand har holdt på, bare for å sette ting litt sånn i perspektiv, holdt på med denne type investeringer i over 20 år. Kanskje du sier litt om hva endringer du har merket i selskapene i løpet av disse årene? Bare litt om hvor dere har startet og hvordan holdningen er nå. Ja, det kan jeg godt gjøre. Altså, det er 22 år siden vi startet med å gjøre ansvarlige investeringer på det tidspunktet. Og det startet jo, som det ofte gjør, med utelukkelser, som Martin var inne på. Veldig mye av diskusjonen til nå har jo vært hva er det man ikke skal investere i. Og vi også begynte der.
Og du ser at mye av diskusjonen og debatten fortsatt går på hva man ikke skal investere i. Det viktig, for det en god del investeringer vi ikke vil være identifisert med som eiere, så det vil fortsatt være viktig. Men etter hvert så har vi gått videre fra det, for det tross alt vi investerer 600 milliarder kroner, det den største private investoren i Norge, og da det selvfølgelig viktigst, hva det vi investerer disse 600 milliardene i? Og det har vi da utviklet en metodikk som gjør at alle de 2500 investeringene vi gjør, de evaluerer vi ut fra mange forskjellige kriterier på en skala fra 0 til 100. Og så investerer vi mer i de selskapene som vi mener godt posisjonert for den fremtiden som ikke minst det grønne skiftet da representerer. Og det tredje elementet, det var også Martin inne på, det i tillegg til at vi da mer investerer i det vi tror fremtiden, og dette gjør vi jo ikke nødvendigvis bare for at vi skal være snill, vi gjør det jo for at vi tror at dette skaper verdier, og det jo drivkraften der, en god avkastning ut fra gitt risiko. Tredje elementet jo da påvirkning, og både gjennom å hente informasjon fra disse bedriftene om hva de driver med, hvordan de gjør det, men også da å kunne være med og bestemme hvem som sitter i styret i disse bedriftene, være på generalforsamlingene, og også selvfølgelig innhente informasjon og påvirke deres beslutninger underveis, det det tredje benet. Så fra det liksom nå, det var utelukkelser, så det mye mer jobb nå som gjøres rundt hva vi faktisk investerer i, og hvordan vi påvirker disse selskapene som vi da investert i. Så kan man gå inn i på en generalforsamling, eller forberede det og si at nå, det styremedlemmet skal ut, for de tenker ikke fremtidsrettet og bærekraft nok, og skal vi få inn en med en annen kompetanse. Ja, ofte ser de jo litt mer planlagt enn som så. Da. Ja. De sitter jo ofte i valgkomiteen i norske selskaper og kan påvirke gjennom det. Og så det jo sånn at i verdensøkonomien, selv om vi stor i Norge, så det klart at vi investerer små andeler i mange selskaper. Så da det jo viktig med sammenslutninger, som den institusjonen som Martin styreleder for, der vi kan gå sammen med stor kapital og for så vidt legge press på selskaper samlet sett med en mye større eierandel. Og det gjør vi også. Nina Jensen, du jo en av de utålmodige når det gjelder. Det vel en grunn til at vi spør, henger Norge med? Altså, egentlig så jeg blir jo litt sånn optimistisk når jeg hører Skanke, når jeg hører Grefstad, for de sier det at egentlig vi har kommet veldig langt på holdningen og viljen, men hvorfor du så litt, ikke negativ, men hvorfor ser du litt så mørkt på det? Jeg synes jo det er riktig måten du formulerer det på, at jeg utålmodig, men ikke nødvendigvis negativ. Og grunnen til at jeg utålmodig fordi klimaendringer den absolutt største utfordringen vi som menneskehet står overfor, og det går raskere, og det blir mer alvorlig enn vi kanskje har forestilt oss. Klimaforskerne anslår at vi kanskje har 3 til 5 år igjen med dagens utslippstakt for å hindre de mest dramatiske utfordringene. Derfor er jeg utålmodig. Vi har dårlig tid, og konsekvensene kommer til å bli enormt store. Og man snakker veldig ofte om det grønne skiftet, som at det vil bli så utrolig kostbart, det vil bli en belastning for arbeidslivet og alle disse tingene. Nei, det feil. Det det motsatte som vil både bli kostbart, der vi ikke vil få utnyttet potensialet for arbeidsplasser og verdiskapning, og der det vil gå utover oss alle sammen. Så jeg mener at ikke bare vi i miljøbevegelsen burde være utålmodige, men at vi trenger sterkere stemmer som både Odd Arild og Martin Skanke til å være tydelige på hvor viktig det at finanssektoren blant annet har et betydelig ansvar for å vri denne utviklingen, og at vi klarer å gå fra et fossilbasert energisystem til et 100% fornybart globalt system. De som husker den siste budsjetthøsten, husker at da hadde vi brukte noen måneder nesten på å diskutere bensinavgifter og biodrivstoff og litt sånn subsidier og litt avgifter, og vi lukket oss litt inn i den boble, Vidar Helgesen, så sier Skanke at det en del institusjonelle barrierer her som står i veien for at vi egentlig kan jobbe mye bredere med denne omstillingen. Altså, hvem som jobber med de institusjonelle barrierene? Vi jobber jo på bred front fordi Norge står i en omstilling som betydelig. Vi skal leve av olje og gass i mange år fremover, men vi vet at gullalderen bak oss, og vi vet at det haster på grunn av klimaendringene, men det haster også fordi Norge må ta tetposisjoner i å bygge grønn konkurransekraft. Det var derfor vi fikk en tidligere store bransjesjef, Idar Kreutzer, sammen med Conny Hedegaard, til å
utforme rapporten om grønn konkurransekraft. Og ikke bare utforme en rapport, men å få næringslivet sektor for sektor til å lage sine veikart. Og i de veikartene så står det veldig mye om hvordan de som aktørene i det grønne skiftet ser på mulighetene, men også på hindringene. Og vi nå i ferd med å lage en strategi for grønn konkurransekraft som kommer til å både ta opp i seg hovedanbefalinger fra rapporten og fra veikartene, men mye av dette vi også i gang med i dialog med sektorene. Så det ikke bare en eller to ting, det mye vi må gjøre, og vi må gjøre det raskt. Marianne Martinsen, staten en stor eier, og på et større skal den bli. Altså, når du skal snakke om hvordan oljefondet er inne i 10 000 forskjellige selskaper. Grefstad forteller om at du jobber litt i forkant og i valgkomiteer. Og oljefondet kan ikke jobbe i 10 000 selskaper med å være en sånn type aktiv eier. Hvordan skal Norge som stat jobbe som eier for å drive den type påvirkning som Grefstad kanskje ikke ser her? Norge som stat er jo en betydelig eier på mange måter. Vi har direkte eierskap i en del store selskaper i Norge, og så er vi eier i tusenvis av selskaper gjennom SPU, og det er helt riktig som du sier her, Trine, at det å se for seg en veldig tett eierskapsdialog med hvert enkelt av de selskapene, og følge opp nærmest dag for dag og ha kontakt med styremedlemmer, det lar seg ikke gjøre. Men Stortinget legger jo noen ganske klare føringer for forvaltningen av SPU gjennom de meldingene som vi behandler hvert eneste år. Og bare de få årene som jeg har sittet i finanskomiteen, så har det skjedd mye, altså. Men bevisstheten, både hos politikere, men også hos de som sitter og forvalter fondene, min opplevelse av hva vår forvaltningspraksis kan bety, også fordi vi setter standarder for andre fond. Og det at vi nå har fått et forventningsdokument på klima, som gjør at de som forvalter vårt fond eksplisitt uttrykker at man forventer at alle selskaper som vi har en eierposisjon i skal rapportere på klimarisiko, skal rapportere på en del indikatorer som vi med å jobbe ut. Det setter standard. Andre fond, store fond, ser til oss, og dette lager bevegelse globalt. Men så mener jeg jo også at staten faktisk har en rolle i det som handler om å mobilisere inn privatkapital. Og hvis jeg får lov til å bruke to sekunder på å si noe om det også, så er jo det, for jeg synes Martin Skanke her peker på et veldig viktig dilemma som jeg som finanspolitiker føler at jeg står med begge beina planta i, og det handler om risiko. For på den ene siden så ønsker vi jo veldig at mange investorer skal bidra til å finansiere dette grønne skiftet. Det blir ikke noe grønt skifte uten finansiering. På en annen side så er det masse, masse, masse risiko knyttet til det. Og vi har et ansvar for finansiell stabilitet i Norge for å sørge for at det ikke blir nye finanskriser, rett og slett. Og hva gjør vi da? Jeg tror at det er viktig at vi ser på hvordan staten kan bedrive risikoavlastning på andre måter enn fullt frislipp av kredit til alle mulige prosjekter. Og eksportkredit og lånegarantier er en variant av det, selvfølgelig. Det å bruke statlig kapital til medinvestering, altså rett og slett være med på å ta en del av risikoen for å stimulere inn den private kapitalen, der hvor det følger med en eier som engasjert, har markedskunnskap, det har jeg også tro på. Og så tror jeg at vi trenger tydelige politiske signaler om hvor vi skal. Når Stortinget finner ut at vi nærmest samstemt skal trappe opp omsetningskrav på biodrivstoff, så er det et signal som markedet tar. Det betyr at det kommer til å komme et større marked for andregenerasjons biodrivstoff i Norge, og det bereder grunnen for at flere også går inn og investerer. Jensen, jeg bare tenkte, det med den risikoen, altså, det er jo en risiko knyttet til å ikke gjøre det som du er opptatt av, men du ser at det er såpass mye risiko knyttet til å gå inn i de investeringene at en del kvier seg. Ja, så det som jeg synes er interessant er at man alltid definerer risiko utifra nye ting som man skal investere i stedet for at man ser på den eksisterende porteføljen og den betydelige risikoen som ligger i det man allerede har investert i. Stadig flere økonomer og finansanalytikere sier nå at det en økende etterspørselsrisiko forbundet med blant annet olje og gass. Vi ser stadig flere kullselskaper som går konkurs, og vi ser en fornybar revolusjon som verden ikke har sett maken til. Likevel så sitter vi her hjemme og tenker at ja, men det å investere i olje og gass, det trygt. Så det gjør vi både gjennom oljefondet,
Vi gjør det gjennom våre statseide selskaper, og vi gjør det gjennom indirekte subsidieordninger her hjemme. Og da er risikodiskusjonen komplett fraværende. Samtidig så er det jo ekstremt viktig at vi ser nærmere på hva vi faktisk burde investere i. Men her hjemme så begrenser vi altså vårt største virkemiddel, som er oljefondet. Vi lar dem altså ikke få lov til å investere i unotert infrastruktur, som er det største markedet for fornybar energi, fordi vi mener at det er for risikabelt. Ja, da mener jeg at man ikke har tatt med seg noe av det som foregår i verden, ei heller sett til hva tilsvarende investorer gjør, som jo der 70% av tilsvarende investorer nettopp investerer i dette markedet, fordi det er raskt økende, med gode muligheter for profitt, og ikke minst, Norges Bank selv har bedt om dette, insistert på det. I 10 år så driver man altså politisk styring, fordi det er for risikabelt. Men Skanke, du kjenner jo fondet og har vært i en ny kulldiskusjon, blant annet. Denne risikoen med å gå inn i denne infrastrukturen er litt sånn teknisk dette, men det er en sånn diskusjon som foregår i fondet om de skal få lov å, når det er vanskelig å få avkastning på mange av de vanlige type selskapene i verden, når de skal få lov å gå inn i de som ikke er børsnotert og så lett å holde oversikt over. Altså, er det bare å gjøre det? Nei, altså, dette er jo, når vi snakker om infrastruktur, så snakker du om egentlig et veldig stort spenn fra å kjøpe en flyplass i Storbritannia til å kjøpe et vannkraft eller en kraftlinje i Zambia. Det er to helt forskjellige typer investeringer. Så det er en stor sekk, men også ulikartede investeringer vi snakker om. Sånn som vi har tenkt i andre aktive klasser vi har gått inn i oss, når vi tenker på aksjer, obligasjoner, eiendom, så har vi jo begynt med det som er enkelt og gradvis gått over til det som er vanskeligere. Så jeg tror nok, i hvert fall for å styre forventningene litt, hvis man skulle tenke seg at man går inn i infrastruktur, så bør man begynne i de markedene som er lett å få til, og som ligner mest på oss selv. Og så har man jo andre instrumenter. Nå sitter jeg jo med en... jeg er jo litt inhabil her, ettersom jeg sitter i styret i Norfund, men det er nå faktisk sånn at staten allerede har laget et eget dedikert investeringsmiljø for den type investeringer i utviklingsland. Og det å bygge opp et parallelt miljø er jeg ikke sikker på å være så klokt. Og jeg tror jo erfaringen til Norfund er at vi investerer nå ca. 20 milliarder kroner i porteføljen vår. Jeg tror at vi kunne ha doblet det, kanskje litt mer, men så begynner du å egentlig nå veggen med den forretningsmodellen. Det er ikke så lett å skalere dette opp, og det er ikke ubegrenset med tilgang på gode prosjekter, nettopp av den grunnen jeg viser til deg store investeringsbehov. Men det rettslige rammeverket i de aktuelle landene, i hvert fall i Afrika sør for Sahara, hvor vi skal investere mesteparten av våre penger, det er ikke tilstrekkelig til stede. Men det stiller seg litt annerledes i... Hvis du kjøper kraftlinjer i Tyskland eller noe sånt, så er det selvfølgelig et helt annet type marked. Men kan jeg få ett ord bare om eierskapsutøvelse, ettersom det er tatt opp... Veldig kort, greit. Bare hvor realistisk er det at man kan drive eierskapsutøvelse? For det første, PRI, vi er jo en sammenslutning av investorer, og vi tilbyr som en tjeneste en plattform hvor investorer kan komme sammen og drive eierskapsutøvelse. Og det gjør det mye, mye enklere. En av de sakene vi jobbet mye med var Exxon, verdens største oljeselskap, som hadde en generalforsamling nå, hvor 62% av aksjonærene stemte for å pålegge Exxon å rapportere om klimarisiko på tvers av ledelsens ønsker. Det viser at hvis investorene går sammen og opptrer samlet, så kan de oppnå resultater også i den type store selskaper. Så eierskapsutøvelse nytter hvis man organiserer det på en god måte. Velgesen. Og der var jo SPU en av de betydende investorene. Og mange andre medlemmer av PRI. Jeg har lyst til å si litt om, du nevnte Norfund, vi har også GIEK, hvor vi gjør endringer som skal muliggjøre mer risikoavlastning. Vi etablerer Fornybar AS, som kommer til å bli en stor mulighet for investeringer. Og så er det en ting vi snakker veldig lite om i Norge, og det er skog, regnskog og bærekraftig landbruk. En tredjedel av klimaløsningen globalt ligger i å bevare skog. Og det betyr at vi må få mer produktivt landbruk. Vi må ha helt nye forretningsmodeller i
måten man utnytter skog- og landarealer på. Og der har vi lansert i år et nytt risikoavlastningsfond på World Economic Forums liste over de 10 største nyhetene fra Davos, og stod dette på første plass. Det nesten ikke omtalt i Norge, men dette ses på som med stor interesse, fordi de som skal være early movers, de som skal gå først i å introdusere nye bærekraftige forretningsmodeller, få bort soja og palmeolje og sånt fra sine forsyningskjeder, de tar en risiko. Så går vi inn med deler av den norske skogsatsningen, og risiko avlaster dem. Det kan få kjempebetydning. Mortensen. Nå det flere ting å ta tak i her, men denne diskusjonen om hvorvidt SPU skal få lov til å investere i infrastruktur har etter hvert en ganske lang debatt, det har jo Nina Jensen helt rett i. Men jeg mener jo at Martin Skanke her har noen gode poenger når han peker på at det vil jo være de enkleste investeringene først. Altså det ikke sånn at hvis vi gir en åpning for dette, så betyr det milliardinvesteringer i fornybar infrastruktur i Afrika. Det kan veldig fort bety eierskap i en flyplass i Tyskland. Og det vil kreve en helt annen type forvaltning. Det vil kreve at man tar en annen type risiko, og at man selvfølgelig også får økte forvaltningskostnader, selv om det ligger potensial for mye gevinst her. Sånn at det ikke en diskusjon som død, men det en diskusjon som i hvert fall krever at vi har en struktur på plass for det fondet, som kan håndtere det, og nå har vi nettopp fått Gjeldheim-utvalget. Vi jo skal diskutere med liv og lyst, vi som har den type interesser. Men så vil jeg gi Nina Jensen fundamentalt rett i en ting som hun sa i sitt første innlegg her, og det at vi diskuterer for lite den samlede risikoen. Klimarisikoen som Norge samlet sett eksponert for. Nå har vi diskutert SPU en del, ikke sant? Vi har hatt sånne paneler som jeg har stått i før, hvor vi har snakket om hvorvidt SPU bør være så tungt investert i fossile selskaper som det vi faktisk og det ba finanskomiteen om å få en vurdering av, fikk det perspektivmeldingen. Det var en tynn vurdering, synes jeg, hvor man endte opp med å skrive at man så det ikke som særlig hensiktsmessig å bruke finansielle strategier, som man kaller det, for å dempe vår klimarisiko. Fordi oljeselskapene diversifiserte, altså de driver også med andre ting, bensinstasjoner for eksempel, og fordi man aldri helt kan vite om det oljeselskapene som blir de nye store innenfor fornybar, i og for seg et greit argument. Men vi har jo klimarisiko også på andre fronter. Hvordan Parisavtalen utvikler seg, hvordan oljeprisen utvikler seg, hvordan kvoteprisen utvikler seg, det kan være, altså høy pris på CO2 kan være utfordrende for en del av våre oljefelter, men samtidig være en stor mulighet hvis den blir høy nok for gasseksporten, fordi man da begynner å erstatte kull. Vi har for lite oversikt over dette. Så vi har jo nå puttet inn i vårt program som vi går til valg på, at vi ønsker en samlet utredning av Norges klimarisiko. Og det tror jeg også kan være viktig opp mot private investorer, å få et tydeligere bilde av hva det vi faktisk står overfor. Hva risiko knyttet til både å bli der hvor vi og det å bevege oss fremover? Ja, nei, jeg mener jo prinsipielt at vi burde ha åpnet for å kunne gå inn i infrastruktur. Og så det en operasjonell vurdering om vi har kapasitet, kompetanse, men som investeringsobjekt så oppfatter jeg at det fungerer veldig godt i forhold til de lange forpliktelsene vi i realiteten har i hvis vi kaller det et pensjonsfond, også oljefondet. Og da synes jeg det den totale risikovurderingen som vi her inne på som den interessante. Vi en nasjon som oljeavhengig, kommer til å være det i lang tid fremover. Det å da redusere eksponeringen mot olje i fondet, det gir mening ut fra å ikke ha alle eggene i en kurv. Så det å klare å differensiere dette på en bedre måte enn det vi gjør i dag, og vi har jo eksempler, vi har jobbet ganske mye med dette, vi spurte om hva vi har gjort gjennom disse 20 årene. Det siste vi har gjort at vi har klart å konstruere et indeksfond som har veldig liten såkalt tracking error, som har 75% lavere CO2-utslipp enn et vanlig indeksfond. Og det viser at det går an faktisk å få de store pengene inn i investeringer som ikke har det karbonavtrykket som vi har i en vanlig indeksportefølje. Det mulig å gjøre, og det bør man gjøre mer av. Vi skal diskutere videre, men før vi går videre til del 2, så skal vi få en aldri så liten appell fra en av de som skal leve i det samfunnet som disse diskuterer hvordan de skal være med og skape. Kaja Nyland fra Miljøagentene, vær så god, gulvet er ditt. Takk.
Mitt navn jo Kai Nyland. Jeg 15 år, fra Miljøagentene, men også leder av Barnas klimapanel. Og vi Barnas klimapanel har samlet innspill fra barn i hele landet om masse forskjellige saker på klima og miljø. Og mange av de innspillene vi da har fått inn fra barn handler konkret om fremtiden og ny teknologi. Og vi barna jo fremtidens ingeniører og forskere. Vi ønsker oss gode og grønne arbeidsplasser når vi blir stor. Med grønne arbeidsplasser så tenker vi jobbe innenfor for eksempel utvikling av ny teknologi vi kan bruke i for eksempel fornybar energi. Og så har vi også andre jobber som fiskeri og landbruk. For eksempel fiske, det har vi masse av i havet. Norske barn mener at for å satse miljøvennlig, så må vi fokusere og slutte å gå i petroleumsporet. Vi må trappe ned fokuset på olje og gass, og se virkeligheten i øynene, innse at oljealderen over om kort tid. For om vi fortsetter kun i dette oljesporet, så vil vi risikere å ødelegge stort for arbeidsplasser innenfor slikt som fiskeri og turisme. De barn ønsker som sagt gode jobber som vi var i fremtiden. Tørre å satse på løsninger som var lenge og bærekraftige. Så dere som sitter i dette debattpanelet, hva må Norge gjøre for å sikre oss unge gode, grønne og bærekraftige arbeidsplasser? Skal vi trappe ned petroleumsvirksomheten? Tør dere å satse fornybart? Takk for meg. Tusen takk, Kaja Nyland. Det jo utfordringen så konkret som den kan bli, og vi skal gå litt, litt mer selvopptatte i, på en sånn norsk perspektiv i siste halvdelen av debatten, og vi skal få et litt oppspill. Vi skal snakke litt om norsk næringsliv og industri. Han som skal sette tankene i gang nå helt til starten, det administrerende direktør Stein Lea Hansen i Norsk Industri. Vær så god. Ja, takk skal du ha, og takk for invitasjonen. Det uhyre spennende å kunne være her. Jeg vet ikke om det får noen lysark som jeg tenkte å bruke, men hvis ikke det orden, så går det uten det også. Utgangspunktet til norsk industri, det jo at vi går inn i en mye raskere grønnere økonomi. Norsk industri har en del fortrinn, og vi har dokumentert at vi faktisk kan gjøre en forskjell. Hvis vi ser på hva som har skjedd med klimagassutslipp i Norge fra 1993 og til i dag, så har jo industrien, og da snakker jeg om prosessindustrien, redusert sine utslipp med 36%, samtidig som en har, nei, med 39%, samtidig som har økt produksjonen sin med 36%. Og det har jo skjedd gjennom en bevisst satsing på teknologi og i samarbeid med ulike regjeringer. I motsetning til en del andre næringer så inngikk jo storindustrien, først aluminiumsindustrien, en avtale hvor den forplikta seg å redusere utslipp av klimagasser med 60% per tonn produsert aluminium i perioden 1996 til 2006. Dette ble overvåket av datidens SFT, det som Miljødirektoratet i dag, og det altså førte til en betydelig reduksjon, en reduserte de relative utslippene med 62%, altså litt mer enn det den har forplikta seg til. Og dette viser at det fullt mulig med dem bra styringseffektive virkemidler som gjør at industrien får forutsigbarhet og som gjør at den kan satse enormt på innovasjon, forskning og investeringer i ny teknologi. Andre sektorer i Norge har vi ikke klart å bidra til betydelige reduksjoner i samme periode, og det viktig at vi derfor har en veldig sånn dedikert klimapolitikk som bygger opp under næringslivets innovasjonsevne og evne til å ta i bruk ny teknologi. Vi har også vet vi at vi har noen rammer, altså vi har noen naturgitte fordeler i Norge som må utnyttes. For det et kappløp vi må vinne, altså Norge må ta mål av seg å være det beste landet på å utvikle moderne industri og moderne næringer på de naturressursene vi har, men da på en måte som gir et optimalt økologisk fotavtrykk, ikke bare i forhold til klima, men også i forhold til sirkulærøkonomien, det å ikke produsere avfall, det å ikke skade biologisk mangfold og så videre.
Og da må naturressursene våre fortsatt være et fortrinn, og det jo en av de store megatrendene. Vi går i retning av et økt befolkningsvekst, økt urbanisering, samtidig så skal klimatruslene håndteres. Vi skal redusere utslipp av klimagasser i den rike delen av verden med kanskje 90% fram mot 2040 og 2050. Samtidig skal vi forsyne verden med ny fornybar teknologi. Det betyr at verden trenger metaller, de trenger kjemikalier, de trenger alt det som industrien må lave for at andre bransjer skal bli klimavennlige. Men da må vi altså gjøre det på en måte som gir et optimalt økologisk fotavtrykk. Det betyr altså at vi må hele tiden vri teknologien og økonomien over, sånn at de som produserer framtidens produkter, hjelper verden til å mette en befolkning som øker raskt, de må bli vinnere i dette systemet, og det er det som er hele poenget. Vi er i tet i dag, men det er klart at vi har ambisjoner om å gå mye lengre, og derfor så har vi lagd veikart, blant annet det som ble nevnt fra miljøvernministeren. Vi var tidligst ute til å levere et veikart for prosessindustrien, som da ble levert til regjeringens ekspertutvalg for grønn verdiskapning. Vi har lagt veikart også nå innenfor andre områder, innenfor mineralnæring, innenfor havbruk og så videre. Og poenget med de veikartene er å vise to ting. Det er å vise det potensialet ulike industribransjer har til å drive verdiskapning i Norge, og samtidig bidra til å få fram en teknologi som løser de miljøutfordringene som Norge står overfor. Tar vi da prosessindustrien igjen, så har prosessindustrien i sitt veikart sagt at gitt riktige rammebetingelser, så vil vi redusere alle våre klimagassutslipp innen 2040. I dag står prosessindustrien for 20% av de norske utslippene av klimagasser, ca. 12 millioner tonn i året, og vi har sagt at vi kan gjennomføre teknologiskiftet i bedriftene som gjør at vi ikke slipper ut klimagasser i 2040. Og vi har lavt regnestykker som viser av hvilke teknologier som vi må innføre, og hva de ulike teknologiene innebærer av reduserte utslipp. I den perioden kan vi da også øke industriproduksjonen betydelig. Vi kan hjelpe bilindustrien til å få enda bedre materialer, slik at bilindustrien blir mer klimavennlig. Vi kan hjelpe luftfarten, altså flyindustrien, til å produsere fly som lettere og som går på drivstoff, som klimanøytrale. Vi kan hjelpe alle sektorer egentlig, og vi kan samtidig tjene betydelige penger, øke verdiskapningen i Norge, og bidra til enda større eksportverdier. Men da må vi altså sørge for at vi gjør de riktige valgene. Og her har jeg lyst til å si at vi har egentlig sett en veldig bra utvikling. Regjeringen la fram en industrimelding nå i vår, Stortinget har behandlet den, og sett det fra industriens ståsted, så har nå det politiske Norge gitt oss egentlig veldig gode rammebetingelser. Det ingen tvil om. En ønsker å følge opp disse veikartene. En har gitt oss gode garantier i forhold til de virkemidler som må på plass. Og da snakker jeg om veldig viktige virkemidler som nettopp skal gjøre det mulig at noen tør å gå i front. For de som tar risiko, de som går foran i å utvikle og ta i bruk ny teknologi, de trenger risikoavlastning. Og da trenger vi virkemidler fra Enova som gjør at den kan investere i mer energieffektiv teknologi, som gjør at den kan investere i teknologi som ikke produserer klimaproblemer. Vi trenger GIEK, vi trenger eksportkredit, vi trenger sterke virkemidler i Innovasjon Norge og Norges forskningsråd, og det meste av det på plass. Og det ser vi hver dag. Vi ser nå hvordan skipsindustrien vår, skipsleverandørindustrien vår, er i stand til å levere pakker som gjør at vi kan for eksempel elektrifisere nærskipstrafikken, vi kan gå over til hydrogen og så videre. Men det krever altså at vi har på plass disse viktige virkemidlene som gjør at noen går foran, noen skaper BAT, altså best tilgjengelig teknologi, og dermed så vrir du den økonomien som denne industrien er en del av inn i verdikjeder som blir grønnere og grønnere. Et annet eksempel er at verden trenger mat. Norge har fantastisk naturressurs i havet, i fjordene våre. Vi er allerede blitt store på produksjon av oppdrettslaks, men det er en næring som sliter med kjempestore problemer. Lakselusproblemer som truer villaks og sjørett, rømt fisk som truer det genetiske mangfoldet i elvene, og en har et betydelig svinn av organisk materiale i form av fôrspille og i form av møkk fra fisken.
Det siste jo en fantastisk ressurs, hvis du tok vare på det. Dette grønt karbon, som smelteverksomne til Norcem kunne ha trengt for å bli enda mer klimavennlig i produksjon av sement. Og derfor har vi også lavet et veikart for det, som sier at vel, hvis vi gjør det riktige valget, så kan vi altså ha en oppdrettsnæring som i 2030 ikke produserer lakselus som skader biologisk mangfold. Vi kan ha helt rømningssikre anlegg, og vi kan ta vare på en stor ressurs i form av organisk materiale som brukes i industriell produksjon i stedet for å bli et avfall. Det også poenget med sirkulærøkonomien, men da må vi gjøre noen valg. Vi må innføre sterke krav til anlegg som frie for lakselus innen senest 2027. Vi må ha anlegg som rømningssikre senest innen 2024, og vi må ha anlegg som gjør at vi kan samle opp det organiske materialet, som altså en betydelig ressurs dersom vi får tak i det, men som en betydelig forurensning når det legger seg på fjordbånd. På den måten kan vi altså løse flere problemer i en smell. Vi kan bidra til bærekraftutvikling, vi kan bidra til en betydelig økt eksportinntekt fra Norge. Vi mener at den bør minst være på 200 milliarder i 2030. I dag den på ca. 70 milliarder. Og det vil være et bidrag til en industriell produksjon av protein som verden trenger. Så alt dette vi i gang med. Men det en ting som da veldig viktig. Det at Norge må være et attraktivt vertsland. For det ser vi at vi trenger utenlandsk kapital for å få de investeringene vi trenger, for å dermed gjøre den transformasjonen fra dagens industri til framtidens industri. Skal ikke gjenta det, men altså utgangspunktet og basen vår våre naturgitte fortrinn, enten det fjord, hav, skog eller vannkraft. De må videreforedles, og de må stilles til disposisjon for en økologisk industriell produksjon. Vi må ha bedre kompetanse. Det betyr at vi må ha et skolesystem som også gir oss elever som har den kunnskapen vi trenger. Jeg tenker da på yrkesfag, realfag og så videre. Her har vi en vei å gå, men det går i riktig retning. Vi må ha en teknologiutvikling som optimal. Her har også regjeringen nå, og med støtte fra Stortinget, innført det vi kaller Katapult Norge, nemlig at SIVA kan administrere en ordning som gjør at staten tar en betydelig risikoavlastning når vi tester store piloter og demonstrasjonsanlegg, som da supplerer de virkemidlene som vi tidligere har brukt, for eksempel i Enova. Når Hydro nå for eksempel åpner sin store nye pilot eller demofabrikk på Karmøy, så det altså for å teste ut en teknologi som gjør at du kan produsere aluminium med langt mindre energiforbruk, og dermed så du på vei inn i en helt ny generasjon med løsninger. Alcoa gjør det samme. Borregaard laver 75 forskjellige kjemikalier fra norsk gran som går direkte inn i amerikansk forskning for bedre batteripakker. Elkem samarbeider nå med Tesla for å hjelpe Tesla med kjemikalier som gjør at framtidens Tesla kan ha batteri med høyere kapasitet og halvparten av dagens vekt. Altså alt dette fullt mulig, men da må vi ha rammebetingelser på plass, og det mener jeg at vi har, men vi må jobbe videre med det. Vi må ha en kraftproduksjon i Norge og en kraftbalanse i Norge som gir fornuftige priser, og vi må forsterke de virkemidlene etter hvert som vi ser at vi får nye utfordringer. Og vi må ha en aktiv handelspolitikk. Uhyre viktig at vi har politikere som på en måte sikrer at vår lille økonomi og vår viktige industri har markedsadgang. Og til syvende og sist, så tror jeg, og det det jeg har tenkt å avslutte med, altså staten, eller det offentlige Norge, en enormt stor innkjøper. Nesten 500 milliarder i året. Den innkjøpsmakten må i langt større grad brukes til å stille krav, og dermed bidrar til at vi raskere får innovasjoner, raskere tar i bruk ny teknologi, for eksempel innenfor alt med offentlig hus, energieffektivitet i statlige bygninger. Staten og fylkeskommunen og kommunen en stor innkjøper av biler i forbindelse med hjemmehjelptjenesten. Hele den innkjøpsmakten må brukes til å drive fram innovasjon, og dermed driver vi også fram et norsk næringsliv som raskere blir grønnere, og som dermed kan bli vinnere i en global grønn økonomi. Takk for oppmerksomheten. Takk, Stein. Vi skal utvide panelet litt. Vi henter opp Ola Elvestuen, nestleder i Venstre, Øystein Dørum, sjeføkonom i NHO, Jarle Roth, administrerende direktør i Arendals Fossekompani, og statssekretær i Olje- og energidepartementet. Det mange, Elna Remi Holmen. Vel, vær så god, bare finn dere en plass der det ledig. Jeg tror det skal være et bord til hver. Supert. Alle damene på den siden. Kjente jeg ble forstyrret av det. Men jeg skal ikke henge meg opp på det.
Her, det mange, på en måte er det en glad historie du forteller, Stein Lia Hansen, men du sier at rammebetingelsene må ligge til rette, det er noe som mangler. Hva synes du, Vidar Helge, som har for, du skal få mulighet til å svare litt på denne utfordringen, er det som haster mest med å få gjort noe med når du hører på Stein Lia Hansen? Nei, jeg tror at, altså jeg kunne nesten holdt innlegget til Stein, det er veldig mye som går rett, og det vi er nødt til å gjøre, fordi endringene går så fort, det er å ha en løpende dialog om virkemidlene våre funker. Prosess 21, et organ som vi har bestemt etter innspill fra industrien at vi skal etablere, kommer til å være en mulighet for det. Ha en løpende dialog og være flinke til å tilpasse oss. Det er sånn markedsaktørene må gjøre det. Politikken må også være flinkere til det. Så tror jeg det er viktig. Offentlig innkjøp, der har vi lagt nye rammebetingelser. Vi krever nå av offentlige innkjøpere at de skal ha en grønn plan for innkjøpene sine. Vi har gjeninnført den klageadgangen som den rød-grønne regjeringen fjernet, sånn at det blir realitet bak kravene. Så har vi rammebetingelser for, ikke bare gode betingelser for den nåværende kraftkrevende industrien, men vi ser også på den raskest voksende kraftkrevende industrien i verden, datasentre. Det er enorme behov for datasentre. Norge har rikelig tilgang på billig kraft, og vi har stabile rammebetingelser ellers. Så det var i Kalifornien for noen uker siden og møtte Apple og Google, så var ikke det bare fordi det er kult å besøke dem, men det var også for å fortelle at Norge er et veldig attraktivt vertsland for datasentre, og der er det veldig spennende initiativer på gang. Det kommer nyheter om det blant annet denne uken. Da jeg møtte Tesla, snakket jeg om Norge som vertsland for batteriproduksjon. Vi har allerede 4 av de 5 store maritime batteriprodusentene i Norge, og vi har gode muligheter for flere. Men skal vi trekke til oss de investeringene, så har jeg bare lyst til å si en ting. Da må vi ikke reise tvil om EØS-avtalen. Amen. Si mer om det. Det vil si, noen av oss har bedre alternativer til EØS-avtalen, men jeg skal ikke gå der. Vi er så få, Vidar, så vi får bare legge. Jarle Roth, dette ordet som er veldig usexy ordet virkemiddelapparatet, vi er nødt til å snakke litt om det. Og du jobber med investeringer og liksom inni ulike typer selskaper, også små selskaper. Stein Lia Hansen beskrev Hydro på Karmøy, og du nevnte for meg når vi snakket sammen at noen av de store har liksom enklere for å passe inn i de virkemidlene vi har i dag enn de små. Det er kanskje så lett for en litt mindre bedrift å lage seg et prosjekt som passer helt perfekt til de norske virkemidlene. Ja. Vi kan godt starte i den enden. La oss starte der. Det er i min jobb som, med Arendal Fossekompani, som har en bred portefølje av selskap, så er virkemiddelapparatet en ganske viktig del av det. Men det jeg sier nå bygger jo også litt på tidligere erfaring, fordi at jeg har vært leder for eksportkredit, og jeg har også vært styreleder i Enova. Så over tid så har jeg på en måte sett dette fra litt ulike sider. Og det første jeg har lyst til å si er at det er fantastisk mange flinke folk som jobber i virkemiddelapparatet. Det er en stor glede, både kompetansemessig og entusiasme for å få ting til. Og det som du indikerer, altså Hydro Karmøy eksempelet, en profesjonell aktør som går hånd i hanske med det som er laget av politikken for at skal matche, kan gi utløse fantastiske muligheter. I det tilfellet rundt 1,5 milliarder om man får løftet det. Et annet eksempel er offshoreindustrien, skipsbygging og tilhørende utstyrsindustrien. Altså, tar du eksportkredit og GIEK, ikke sant, så sitter det med eksponering på 80-90 milliarder som finansierer det. Og det er en ting at det pantesikrer, altså risikoen er kanskje ikke så veldig stor, men det har jo bidratt voldsomt til verdiskapning og teknologiutvikling. Og kapital er det nok av. Men så begynner vi å møte problemet hvis du er litt utenfor akkurat det som man har klart å definere som satsingsområde. Det er et godt eksempel her i Arendal som heter Flymil, som vi har investert sammen med andre 80 millioner i, og noen av dere kjenner det godt. Tidevannskraft, midt i hjertet av det som du skulle ønske å utvikle og ny teknologi. Veldig mye bra gjort, og så kommer det til at du trenger den piloten som ofte etterlyses. Så viser at den piloten er ikke hensiktsmessig å bygge i Norge, der er infrastruktur andre steder som man velger å bygge det på Orknøyene. Men da møter du barrierene på norsk virkemiddelapparat, og så stopper det opp. Så jobbes det intenst og ivrig over en del år. Man blir jo forsinket i forhold til utviklingen som skjer på fornybar. Så har man nå fått på plass Subsea 7, som er en ny industriell aktør, og som kanskje har tid fordi at det er litt lavere aktivitet i offshore-næringen. Veldig bra. Tidligere hadde man en diskusjon med Europeisk investeringsbanken, og den har vært veldig positiv til det. Så nå tenker man, ok, nå har vi alt på plass, nå kan vi virkelig få det på plass.
Helt til for 14 dager siden, når man tok det møtet, så sier Europeisk investeringsbanken at alt er supert med prosjektet, men beklager på grunn av brexit, så vil ikke vi investere i England. Og så er det bråstopp. Det viser litt av det praktiske problemet, og det som jeg skulle ønske at man gjorde, det var at det, politikere må selvsagt sette rammen for hvor man vil og beløpe av det, men gi mye større frihet til de som leder Innovasjon Norge, Enova eller GIEK og de styrer. For det er så utrolig mye dynamikk i bransjen og ulike erfaringer, og det er ikke mulig å detaljregulere alt det. Men ved å stole på de som tross alt sitter mye nærmere det, så kan vi agere mye raskere. Jeg har lyst til å si en siste ting. Det er så omfattende virkemiddelapparatet at jeg tror ikke det er et menneske i Norge som har full oversikt. I min forrige jobb så ansatte jeg en student som brukte 3 måneder for å gi meg oversikt, og det ble ikke komplett. Ta og sett Nils Christian fra Enova inn i styret i GIEK. Sendt Venke inn i Innovasjon Norge. Altså få disse her lederne som sitter og forvalter masse milliarder til å forstå nærheten på utfordringer i de andre bitene, slik at vi kan få utnyttet mandatet fullt ut, og at vi, jeg vet det jobbes mye med, så det skjer mye på samarbeidssida, men legg bare ekstra trykk på det, altså, for her er det veldig store ressurser som kan utløses. Ja, Ole Alvestuen, du er jo i hvert fall i noen uker til, og kanskje lenger enn det i posisjon til å kunne påvirke regjeringen på akkurat dette politikkområdet. Altså, vi snakker utrolig mye om avgifter og fisk og gulrot, men altså, hvordan jobber dere med denne type problemstillinger? Ja, vi bør definitivt sitte i maktposisjon mye lenger enn en liten stund nå, for dette er jo, nettopp dette eksempelet fra Flumel, er jo en av politikkoppgavene, er jo også å ta vekk barrierer. Jeg mener på flere områder vi har gjort det. Vi har gått inn for vindkraft, så var det avskrivningsreglene som var barrieren. På solkraft var det at du ikke kunne være plusskunde samtidig som grønne sertifikater. Det har vi ryddet opp i. Når grønne datasentrene, så var det elavgiften. De har vi redusert. Og på området opp etter området så har man gått inn i de barrierene. Og dessverre så tror jeg at det fortsatt vil være sånn at du må få en politisk bestilling for å få det. Og akkurat det samme så er det på virkemiddelapparatet, så har man tatt liksom hele bredden, helt fra ned på at de nyeste bedriftene nå, også våre business angels, kan få skattelette til at du har pre-såkornfond, du har såkornfond, du har gått i miljøteknologiordningen, du har styrket det som er Enova, vi har fått på plass fornybare AS, og vi har til og med 2 vedtak på Stortinget som mener at man skal ha mer risiko fra statens side på GIEK. Så jeg mener at vi har virkelig jobbet på hele spektra når det gjelder å få fram den nye, grønne næringsutviklingen i Norge. Men det som jeg mener er den andre siden ved dette, og det vi også kan lære av finansnæringen, er jo på en måte dette med risiko. For den andre store politiske delen er jo selvfølgelig at vi har en veldig stor del av vår økonomi som fortsatt er bindet opp i olje- og gassektoren. Og så er det, ja, det er politikken i det, det handler om å holde seg unna sårbare områder, men den andre delen, det handler jo om hvem er det som skal ta risiko for i så store endringer som verden står overfor, så er det for meg komplett umulig å forstå hvorfor svaret skal være fortsatt stø kurs. Er det én ting vi trenger å se på når det gjelder olje- og gassektoren, så er det rammebetingelsen og skattesystemet. Vi må i hvert fall forsikre oss at de prosjektene som nå kommer, at risikoen vurderes av selskapene, og vi må stille krav om at vi faktisk må tjene penger. Så en ny skattekommisjon som ser på hele rammebetingelsen og skattesystemet inn mot at det er en helt annen virkelighet, hvor vi vet det at forbruket av olje og gass må dramatisk reduseres i neste 30-40 årene, og det er ikke lenge til når de ser på disse investeringene. Og skal du strekke deg ikke bare 2-gradersmål, men strekke deg mot 1,5 grad, så må det gå enda fortere. For dette er de store skiftene som har. Hvor skal de store investeringene i Norge gå? Skal du fortsatt gå inn mot den ene sektoren, eller skal vi få den også inn i en større variasjon? Og siste elementet på det er jo, vi kan erstatte aktiviteten i olje- og gassektoren. Men vi kommer aldri til å kunne erstatte de enorme inntektene som har kommet derifra. Ja, vi har et SPU som kan hjelpe over tid, men skal vi se langsiktig på det, så innebærer dette også med å ta inn over oss at vi kommer til å måtte drive det offentlige Norge mye mer effektivt enn det vi gjør i dag.
Elnan Remi Holmen, statssekretær i Olje- og energidepartementet. Hvor mye energi bruker du på å bekymre deg over den risikoen som knyttes til de norske oljeinvesteringene? Jeg bruker jo energi på å bekymre meg over hvor vi skal komme oss frem i fremtiden her, men når det gjelder denne olje- og gassvirksomheten i Norge, så mener jeg at det fullt mulig å ha flere tanker i hodet på en gang. For alle scenariene som vi ser på, så vet vi det at olje og gass vil være en sentral del av verdens energimiks i generasjonen foran oss. Og ser vi også på de siste anslagene fra IEA og IRENA, så viser man til at når vi når 2-gradersmålet, så vil vi ha 40% olje og gass i verdens energimiks. Og når vi da ser på reduksjonen av den produksjonen av olje og gass som bare faller ut uten at det tas investeringer, så er det snakk om enorme investeringer. Så bare for å opprettholde produksjonen av olje og gass, så må det store investeringer til. Men så, som jeg sa, det handler om å ha flere tanker i hodet på en gang. Vi må ha stabilitet og forutsigbarhet i olje- og gasspolitikken, sånn at vi kan opprettholde arbeidsplasser og inntekter til velferd. Men vi må også gjøre mer, som alle sammen i panelet har vært inne på. Produsere mer fornybar energi. Vi må skape flere lønnsomme arbeidsplasser i industrien i Norge. Og det gjøres en rekke grep innenfor virkemiddelapparatet for å få det til å fungere bedre. Men se på historien, se på de naturgitte fortrinnene Norge har. Hvis vi sammenligner oss med landene rundt oss ellers i verden. 98% av energien som av kraften som produseres kommer fra fornybar energi. Det kan vi utnytte enda bedre og skape enda flere arbeidsplasser i Norge og eksportere grønn kraft til landene rundt oss og skape arbeidsplasser. Og for industriens del så kan vi skape enda flere gode arbeidsplasser i Norge ved samspillet mellom kraftproduksjon og energiproduksjon. Kraftproduksjon og industriarbeidsplasser kan gå hånd i hånd. Det er jo nettopp derfor regjeringen har lagt frem industrimeldingen i vår og energimeldingen tidligere i år, sånn at vi kan utnytte dette mye bedre. Og det beste eksempelet på at vi kan nå klimamålene, et kjempegodt eksempel, se på Storbritannia. Storbritannia har dramatisk redusert CO2-utslippene sine. Og hvorfor har de gjort det? Jo, for de har tatt politiske grep for å fase ut kull. Og hva er det som er årsaken til at reduksjonen er der? Jo, det er gass. Det har vært 2% vekst i fornybar energi i Storbritannia. Kjempebra. La oss håpe på masse, masse mer. Men det er gassen som har gjort at man er mer på vei til å nå klimamålene sine i Storbritannia. Så gass for kull er en del av løsningen. Derfor må vi sørge for at det investeres i olje og gass i Norge også i årene fremover. Blir du beroliget, Jensen? Nei, overhovedet ikke. Så oljeindustrien må gjerne fortsette å ha flere tanker i hodet, men jeg tenker at våre tanker burde flytte seg i økende grad vekk fra satsningsområdene som Elnar Holmen trekker opp her. Fordi det er en betydelig risiko forbundet med dette, både for fremtidig verdiskaping og for arbeidsplasser. Og det er jo bare å se tilbake på de to siste årene hva som har skjedd i Norge. Jo, vi har mistet 50 000 arbeidsplasser i nettopp denne industrien. Det er ikke fordi vi i miljøbevegelsen har vært spesielt vellykket med vår budskap. Det er fordi olje- og gassindustrien ikke er konkurransedyktig globalt. Det er fordi det er billigere olje og gass som produseres der ute, og det er et kraftig voksende marked for fornybar energi. Hva er det som da skal til for at olje og gass skal fortsette å være konkurransedyktig fremover? Jo, det vil kreve kostnadskutt. Det vil kreve automatisering. Det vil kreve effektivisering. Hva er det som er mest kostnadsdrivende i en sånn industri? Jo, det er arbeidsplasser. Så de som lurer seg selv til å tro at det kommer til å komme et kraftig løft med arbeidsplasser i denne industrien, ja, de lever på en våt drøm. Jeg tenker at tiden derfor er overmoden for at i hvert fall staten ikke tar denne risikoen på vegne av oljeselskapene. Finansdepartementet har regnet ut at i perioden fra 2013 til 2016 så investerte de norske skattebetaleres penger 70 milliarder til oljeselskaper som ikke er i skatteposisjon. Det betyr altså ikke en krone tilbake til skattebetalerne eller til staten, men 70 milliarder rett i lomma på disse selskapene. Den risikoen burde de nå ta selv. De samme 70 milliardene kan i stedet for investeres i nettopp det som etterspørres av de andre panelistene her. Teknologisatsning i Norge, pilotanlegg i Norge, havbaserte næringer, nye spennende løsninger som kan løse det grønne skiftet globalt. Da får vi pengene vi trenger til å få dette til.
Men Marianne Martinsen, vi flere politikere, ikke minst i energikomiteen, snakker om at norsk oljepolitikk det det bred enighet om. Altså det det liksom ikke der vi har de store forskjellene. Det kan av og til høre sånn ut, men det ikke sånn. Vi ganske enige om hovedlinjene i det som Elnan beskrev her. Hvordan skal en norsk politiker, ansvarlig politiker, skal sitte og lage statsbudsjett, kanskje neste år allerede, kanskje allerede i høst? Hvordan skal du forholde deg til den risikoen knyttet til at verdien på denne naturressursen kan falle plutselig og mye raskere enn det vi tror? Altså, jeg er helt sikker på at norsk olje og gass kommer til å ha betydning for vår økonomi, og ganske stor betydning også i lang tid fremover. Men det begynner å høres ganske naivt ut, den der klokketroen på at alt kommer til å fortsette som før, nærmest uansett hvordan verden rundt oss utvikler seg. Og det er jo årsaken til at jeg vil ha denne klimarisikovurderingen på bordet. Jeg ønsker den på bordet for å kunne gjøre bedre politiske beslutninger, ta innover oss hva dette innebærer, både av risiko, men også av muligheter. Og det å ha en løpende diskusjon om hvor stor risiko staten faktisk skal ta i letefasen, den mener jeg på sin plass. Jeg mener også at diskusjonen om sammensetningen av SPU sin portefølje på plass, altså hvor tungt eksponert skal vi være i olje og gass, gitt at dette fortsatt en stor del av vår næringssammensetning. Men det må starte med at vi får en ordentlig utredning om risikobildet. Og så hvis jeg får lov til å bare switche litt over på tema som dere var inne på tidligere i runden her, nemlig virkemiddelapparatet. Vi er nødt til å rydde opp, rett og slett. Vi hadde jo ikke rigget dette sånn hvis vi hadde startet på nytt i dag. Og mitt inntrykk er litt, uten at jeg kjenner irrgangen i det, for det det ingen som gjør, det har paneldeltakeren der over helt rett i, så har jeg litt inntrykk av at vi har noen sånne svære pilarer, vi har Forskningsrådet, vi har Innovasjon Norge, noen andre store aktører, og så opplever vi at det ikke treffer helt akkurat hva vi ønsker at de skal treffe, og så flikker vi litt og oppretter noen nye ordninger for å dekke, altså for å prøve å lage en slags bro over, og så blir det et sammensurium av ting som ingen helt klarer å manøvrere seg i. Andre land har klart å gjøre dette på mer effektive måter, med en dør inn og mer sånn strømlinjeformet opplegg, hvor man, som også gir Norge, altså nasjonen Norge, større mulighet for å velge ut noen satsingsområder, hvor vi sier at her skal vi bli gode. At vi peker på hav, at vi peker på energi, at vi peker på de områdene hvor vi har naturgitte fortrinn, og har en plan for å få mer ut av alle de milliardene som verserer i virkemiddelapparatet i dag. Helgesen. Ja, det skjer jo ting på bedre samordning i virkemiddelapparatet. Et interessant pilotprosjekt er at Forskningsrådet, Innovasjon Norge og Enova har gått sammen om en ordning, Pilot-E, hvor vi nettopp har satt grønn skipsfart som det første området, hvor man skal sikre sømløshet, sånn at alle aktørene vet hva de har å forholde seg til, og kommer de inn, så blir de hjulpet videre i systemet. Og det tror jeg vi kommer til å lære mye av, som vil ha bredere betydning. Når det så gjelder klimarisiko, så har jeg lyst til å si at den Financial Stability Board Task Force, som Skanke har jobbet for og med, den blir viktig. Det gir oss et globalt rammeverk for klimarelatert rapportering. Det er et G20-initiativ. EU har etablert en høynivågruppe for bærekraftig finans, som går inn for at man skal merke bærekraftige finansielle produkter, man skal ha systematisk rapportering, revidere finansiell lovgivning for å sikre samsvar med Paris-målene. Dette er ting som får betydning for Norge. Jeg mener at det vil være en risiko hvis vi ikke tar det i bruk. Så vi ser nå på dette, og kommer til å ta utgangspunkt i de anbefalingene for å bidra til mer åpenhet om klimarisiko i Norge. Øystein Dørum, langt, langt der ute. Sjeføkonom, makroøkonom, nå i NHO. Du er vant til å tenke de store linjene, norsk økonomi, og når du ser fremover på de utfordringene som altså vi har vært gjennom nå, og det du ser fremover da, hva ser du da? Da starter jeg med det optimistiske ståstedet og snur den problemstillingen der, og så sier at Norge er allerede en grønn økonomi med 100% fornybar energi. Vi er langt forbi de mål EU har satt. Vi har den høyeste andelen elbiler blant nybilkjøpende i noen land i verden. Vi har en industri som er helt ren, sånn at utgangspunktet vårt for den omstillingen som er i gang er godt og egentlig bedre enn mange andre lands. I tillegg kunne jeg hektet på at vi er et lite land, homogent land, et land med god tillit, som snakker godt sammen, ikke bare
i makro, men også nede på den enkelte bedrift, som gjør at vi flinke til å omstille også i smått. Og elefanten i rommet jo den som vi inne på. Ja, det veldig lett å følge Nina på det hun sier, at mest sannsynlig, og det viser regjeringens egen anslag, så blir norsk oljesektor mindre fremover, og det vil være færre jobber i den sektoren. Og en ting inntektene, en annen ting aktiviteten som det ble pekt på. Jeg vil nok ikke si at de jobbene lett å erstatte, for dette høyteknologijobber, kapitalintensive jobber, produktive jobber, jobber som betaler veldig godt. Vi erstatter ikke dem med en hvilken som helst jobb i servicenæringen. Og vi står overfor, vil jeg si, en todelt utfordring. På den ene side så forteller de fleste av de fremskrivningene vi kan tro på, at også der fremme om 25-30 år så skal ikke fornybar energi utgjøre kanskje halvparten av energimiksen. Det betyr at vi skal ha en olje- og gassektor også der fremme hvis vi skal ta del i det markedet, hvilket jeg synes vi bør gjøre. Og det betyr, som Martin indirekte innom, at vi skal sikre at det kapital til investeringer, til teknologi, at det fortsatt attraktivt å jobbe i den bransjen. Det blir utfordrende. Samtidig som vi skal ri den hesten som mest sannsynlig fremtiden. Og den andre risikoen vi står foran jo at den dynamikken vi vitne til, den teknologiske, den kommersielle, den finansielle og den politiske dynamikken, kan gå enda raskere, og kanskje i brå skift fremover, slik at de 50 000 vi har mistet nå de siste årene, kan bli nye 50 000 innenfor et nytt kort tidsrom senere. Og jeg følger bare unna med det. Jeg følger Marianne veldig og det at det behov for å forsøke etter beste evne, da, å se på hvordan hele vår risiko, altså norsk økonomi, norsk statsfinansiell risiko, ser ut hvis vi skal innfri klimamålet. Takk. Ja, nei, jeg synes jo for så vidt at mye sagt, men for det første så jeg helt enig at det viktig de prosjektene som settes i gang for å få et mye mer sømmeløst virkemiddelapparat, for det litt for komplisert for små og mellomstore bedrifter å nå inn i systemet. Men det veldig bra det prosjekt som sett i gang, og jeg tror, har veldig tro på det. For i sum så ikke noe gærlig med selve virkemiddelapparatet, men det å få det til å bli sømmeløst og gi synergier uavhengig av hvor det ligger. Så må man også være litt forsiktig med å forskuttere hva som blir resultatet av aktivitet på sokkelen. Fordi at, hva som skjer nå? Jo, nå har altså Statoil startet et prosjekt sammen med Vattenfall for å bygge om et av de store gasskraftverkene til Vattenfall i Nederland for at det skal gå på rent hydrogen. Reinersen forsker nå, altså ingeniørselskapet Reinersen forsker nå på Kjellbergodden og helt sikre på at de står foran et gjennombrudd som gjør at du kan avkarbonisere naturgassen, at du selger ikke lenger naturgass i fremtiden, men du selger hydrogen. Det vil jo gi en helt annen debatt. Fordi at når du brenner hydrogen i stedet for gass i et hydrogenkraftverk i stedet for gasskraftverk, så renner det altså ut rent vann. Det skaper ikke noen klimaproblemer. Så her skjer det veldig mye, men det som jeg helt sikker på, og det tror jeg blir en utfordring for politikere i neste stortingsperiode, det at uansett hvordan snur og vrir på det, så må vi på et eller annet tidspunkt lykkes med fullskala CCS. Fordi at uansett så vil verden forbrennende fossilt materiale i mange år fremover, og skal du ha noen sjans med å nå 2-gradersmålet, og lene deg mot 1,5-gradersmålet, så må altså den karbonen fanges og sluttdeponeres. Og det sier alle internasjonale analyser, her må vi lykkes, og Norge bør være et land som sammen med Kanada og andre land bidrar til at vi løser floken med å få en verdikjede som fungerer i forhold til CCS. Og så vi i gang, bare for å avslutte med det, så har vi også CCU, hva som skjer i Finnfjord. Først så fikk de støtte fra Enova og reduserte energibehovet sitt med 300 GWh. Det som tidligere var forurensning i form av varmt vann, produserer de nå elektroner tilsvarende 300 GWh, altså en ny forretningsmodell som styrker Finnfjord som smelteverk. Nå er de inne i et stort prosjekt med Universitetet i Tromsø, hvor de lar all røykgassen gå gjennom spesialt bygde basseng, og i det bassenget så også kiselalger som fanger røykgassen. Så du får altså karbonet tilbake i sitt kretsløp, og de kiselalgene, de vil marin harvest da, for de trenger marine verdikjeder til fôrproduksjon for oppdrettslaks. Og samme prosjektet skjer nå på Mongstad, hvor store aktører i havbruksnæringen samarbeider med testsenter Mongstad for nettopp å finne nye løsninger om hvordan vi kan bruke karbonet til noe fornuftig. For det jo det som poenget. CO2 ikke noe problem. Generelt, uten CO2 så hadde vi ikke hatt noen planet. Det bygges deg i norsk natur.
Men det så klart et problem når det kommer opp i lufta. Og det der jeg mener at Norge kan gjøre en forskjell, og nå har jeg nevnt noen eksempler på det. Og det den type tenkning. Vi må få full backing fra det politiske Norge, og så løser vi ikke bare klimaproblemet, men vi bidrar faktisk til også å løse energiutfordringer som verden står overfor. Og vi bidrar, ikke stort, men i stor nok grad, til å produsere det vi kaller sunne proteiner til en verden som trenger mer og mer sunne proteiner, uten å overbelaste landbruksarealene og uten å overbelaste økosystemer i hav. Så vi ser mange muligheter, men da trenger vi full fart, og vi kan ikke få den fulle farten helt alene. Vi må også ha med oss ikke fulle politikere, men oppegående politikere. Når vi snakker om virkemiddelapparat og rammebetingelser, Finnfjord det eneste norskeide smelteverket i Norge, og dermed det eneste som betaler formuesskatt. Det er privat eid i verden. Da fikk vi inn i ordet. Skal vi se? Ja, Lærerot. Jeg har først en kommentar til olje og gass. Det så lett å trekke frem det eksempelet langt i nord eller området som kanskje med stor sannsynlighet er lite lønnsom. Men det er også et faktum at den bransjen har jo kuttet kostnader, slik at Johan Sverdrup nå har en break-even-kost under $25. Og det blir lønnsomt. Så der er man mangler en nyans i den diskusjonen, synes jeg. Jeg er enig i den overordnede trenden og lett å holdes på den, men det er noe som skjer i realøkonomien for de selskapene. Når jeg har noen minutter igjen, så har jeg lyst til å si litt til deg, Kaja, for du oppfordrer oss. Jeg er ganske trygg på at vi skal kunne tilby mange interessante, bærekraftige arbeidsplasser. Jeg ser på porteføljene vi har bedrifter. Vi har bedrifter som jobber i lysbransjen, hvor det er energisparingspotensial på langt over 50%. Vi jobber i digitalisering av energinettet. Masse spennende softwareutviklinger. Vi driver med vannkraft. Det er per i dag ikke lønnsomt å bygge ut, så vi prioriterer investeringer andre steder. Men poenget mitt er at det skjer så mye i næringslivet generelt, at vi som jobber med bedriftene føler at den delen blir en del av hverdagen. Det blir kanskje ikke fyrtårnet som havvind og den mølle eller sånne ting, men det skjer masse. Ring meg til våren, skal vi diskutere sommerjobb. Faktisk det svaret til Kaja blir siste ord i en debatt som egentlig er kjempesvær, og som vi kunne holdt på med i ukesvis. Så takker jeg alle som kom, takker panelet, og så skal vi helt sikkert snakke mer i detalj om dette neste år.